Ja, fagfolkene er med i alle disse planleggingsprosessene. Alt fra utviklingen av de nye utarbeidelsen av de nye utviklingsplanene, som også vil ende opp i en ny nasjonal helse- og sykehusplan. Dette er jo på en helt annen måte nå satt i system. Nettopp for å gi bedre planleggingsverktøy og bedre mulighet for å forutse hva som blir behovene fremover. Jeg har også etablert sykehusbygg helseforetak som et felleseid helseforetak, nettopp for å ikke bygge sykehus i Norge som man gjør det hver gang for første gang, men om å høste erfaringer. Sånn at når man har både positive og negative erfaringer for Østfold sykehuset, så blir de tatt videre med i planleggingen av for eksempel det nye sykehuset i Vestre Viken. Og det er den måten som man må jobbe på. Det er alltid behov for korrigeringer. For eksempel at vi ser at denne nye måten å jobbe på krever bedre kapasitet på akuttmottakene. Så det er interessant at representanten velger å trekke fram de gamle oppslagene om korridorpasienter på St. Olav, for det illustrerer mitt poeng på en veldig god måte. Alle spådommer den gangen var veldig kritiske til at St. Olav ble bygd for lite. Vi ser nå at sengebruken på St. Olav er langt under det laveste anslaget når sykehuset ble planlagt. Samtidig er St. Olav et av de sykehusene med lavest antall korridorpasienter. Hvis jeg ikke husker helt feil, så var de nede i 0,1 i store perioder i fjor. Ahus er et godt eksempel på det samme, president. Et sykehus som etter åpningen hadde kontinuerlig oppslag rundt seg på samme måte som Østfold har i dag, om et stort antall korridorpasienter. På tross av en betydelig befolkningsvekst i regionen som tilhører Ahus, så er det nå en helt annen situasjon. Og det viser oss veldig godt at det å bygge sykehus i dag, det er ikke å telle senger sånn som det kanskje var for 30-40 år siden. Det å bygge sykehus i dag, det handler om å ta i bruk helt ny teknologi, helt nye måter å jobbe på, helt nye måter å organisere arbeid på. Og president, det er vanskelig. Det er vanskelig fordi det krever helt andre utfordringer knyttet til også at det ikke bare er et byggeprosjekt, det er et organisatorisk prosjekt, og det er et omstillingsprosjekt. Og vi må erkjenne at det å da jobbe på nye måter, det å ta i bruk ny teknologi, det å organisere arbeidet nytt, det er ikke noe som er gjort over natten. Selv om Vestfold sykehuset la mye arbeid ned i å for eksempel gi de ansatte muligheten til å trene i forkant, så ser vi at det tar tid. Det tok tid på Ahus, det tok tid på St. Olav, men forhåpentligvis gjennom den nye måten å jobbe på nå, så vil også denne omstillingstiden bli kortere inn i de nye sykehusene, fordi en i mye større grad har muligheten til å lære av tidligere erfaringer enn det som en har tidligere, fordi det nettopp nå er satt i mye bedre system.